Ja, velkommen. Pressekonferanse, fremlegging av Senterpartiets alternative budsjett. Vi starter med en liten fellesseanse der Trygve og Marit og Sigbjørn sier noen ord om budsjettet. Så kan vi ta noen spørsmål i plenum, og så tar vi individuelt etterpå. Så gir jeg egentlig bare ordet til deg, Trygve. Ja. Veldig hyggelig å se noen i hvert fall i rommet her, og så det jo en del som sitter og følger med på skjerm. Men det jo bra at noen kommer hit også, så at man får litt mer sånn direkte spørsmål og utfordringer. Og det som de som i rommet her har jo fått utdelt alternative budsjettet på plassene sine. Hva hovedpoenget? Det å sikre jobber i Norge. For vi veldig bekymret når vi reiser rundt. Jeg har reist mye rundt før det ble stengt ned, og snakket med ulike aktører i norsk næringsliv, om det maritim næring, bygg og anlegg, luftfarten, reiseliv, så merker du at det veldig mange som bekymret når du snakker med folk. Når du møter arbeidstagere, når du møter arbeidsgivere, når du på Gardermoen, du treffer de som jobber der. Altså det en stor, stor uro. Og min opplevelse at uroen og bekymringen større og djupere nå hos mange enn den var i mars og april. Ikke at den kan måle det opp mot hverandre, men da var det mer på at nå det som ble kalt dugnad, som jeg tror en del synes var veldig slitsomt ord etter hvert, for det var jo en veldig ujevn byrdefordeling i den dugnaden. Men at man håpet at det her skulle kunne gå over på litt kort sikt, at man skulle komme seg i gang igjen. Men den der høsten her, med den nye nesingen, gjør at en del av de som hadde litt reserver, hadde litt kapital, hadde kanskje noen sparepenger, klarte å holde bedriftene i gang, ser tyngre på det. Så det liksom det bakgrepet du får når du reiser rundt. Også når du da ser på tallene, som vi så heldige som vi sitter i finanskomiteen, så får du jo inn veldig mye tall. Og når du ser da tallene du får fra for eksempel bygg og anlegg, som en av de virkelig store sysselsettere i Norge, som virkelig har mange folk i arbeid rundt omkring i hele Norge, så sier over halvparten av aktørene innenfor bygg og anlegg at de har langt færre oppdrag i år enn de hadde i fjor. Når du har kontakt med maritim næring, hadde senest et møte med maritim næring i går på Teams, det blir selvfølgelig ikke det samme som været på været og diskutere direkte, så tilbakemeldingen av den samme, at oppdragsmengden i ferd med å fase seg ut, og at man redd for at mye av den store ledigheten kommer først da høst, eller nå vinteren 2021. Fordi at man over tid har hatt noen oppdrag som man har levd med, men nå gradvis tømmes reiselivet. Det sier seg jo dessverre selv. Hadde møte med tillitsvalgte for hotell og restaurant her i Oslo tidligere uka, og ifølge dem, da, de hadde ikke tallet helt sånn eksakt, men deres oppfattelse var at ca. 90% av alle som jobbet i hotell og restaurant i Oslo nå sto uten jobb. Og det tallet de brukte at det var 50-60 000 mennesker i utgangspunktet. Så det enorme mengder folk som nå i ferd med å bli permittert, har vært langtidspermittert, eller redde for at deres bedrifter går over ende. Så når vi har sett på de ulike tilbakemeldingene vi har fått, også så på den pengepolitiske rapporten til Norges Bank som kom ut rett før statsbudsjettet, den siste pengepolitiske rapporten til Norges Bank som kom ut ved slutten av september, den siste de har gitt ut, så mener vi at vi må ha mer kraft, mye mer kraft i kampen for å sikre norske arbeidsplasser enn det regjeringen har valgt å gjøre. For noe av det dyreste vi gjør, både for samfunnet som helhet, men ikke minst for hver enkelt person, hvis vi gjennom den krisen her flytter arbeidsplasser og virksomheter ut av Norge, sånn som man for eksempel opplever i deler av luftfarten akkurat nå, der man redd for at når dette krisen over, at de arbeidsplassene ikke norske, men at de er ungarske. Derfor så har vi, når vi i tiltakspakken i vår, så var det jo Sigbjørn Gjelsvik, som var den i finanskomiteen, som var det som skreis sammen pakke etter pakke, så vår finanspolitiske talsperson sammen med meg, som gjorde det, og vi har gjort det igjen, at vi mener at vi må ha en kraftfull satsing, og det ser dere jo i det dokumentet dere har fått utdelt på side 14 og 15, at vi har liksom da noen hovedbolker der vi mener at man må satse tungt. Det ene er jo de ulike kompensasjonsordningene som egentlig da ble utviklet i mars-april, at man må forlenge og forsterke de kompensasjonsordningene, både når det gjelder da mot næringsliv, men ikke minst også når det gjelder de som blitt arbeidsledige eller er permitterte. Og der ser du jo det her med at vi mener at den skal ha forhøyet sats, altså opp til 80% av 3G
ikke bare til vinteren, men også fram til sommeren. Det samme at vi mener at man må, at det helt feil at man i den situasjonen som nå, at for eksempel reiselivsbedrifter skal begynne å si opp folk nå fram mot jul, fordi at den 12-månedersperioden over. For at de fleste av oss, i hvert fall vi i Senterpartiet, mener at vi skal ha et norsk reiseliv, ha norsk hotellnæring, ha norske restauranter, også etter krisa. Og da mener vi det uklokt nå når det i ferd med å få en vaksine, vi i ferd med å se en, at det lysner, at man da skal gå mot oppsigelser. Og det kan dessverre bli mange oppsigelser rundt jul hvis man ikke nå utvider den ordningen. Og så det da ordninger som direkte rettet mot bedrifter, og vi mener også at den skal ha en egen kompensasjonsordning for luftfarten, som vil da hjelpe Widerøe, som et veldig viktig norsk selskap. Vi vil hjelpe SAS, som måtte binde Norge sammen og binde Norge sammen med utlandet, og som kan hjelpe Norwegian hvis de oppfyller riktige krav, sånn at vi kan klare å sikre at arbeidsplassene i Norge blir tatt vare på. Og så det da, mener vi at vi må i skatte- og avgiftspolitikken, det et veldig ubyråkratisk og enkelt virkemiddel for å holde aktivitet og hjelpe folk. Og når det gjelder avgiftspolitikken, så mener vi at vi må få avgiften på matmoms ned fra 15-12%, altså samme nivå som på svensk nivå. Det vil være en direkte avgiftslettelse som kommer alle i Norge til gode for å få lavere matpriser. Så det punkt nummer en, det hjelper folk. Punkt nummer to, så vil det også hjelpe at norske aktører står sterkere i konkurransen mot svenske aktører, så det kan bli flere arbeidsplasser i norsk næringsmiddelindustri, i norsk dagligvarehandel, når denne her krisa over. Og så vil dere se da på side 15, så vi da en rekke tiltak for å skape mer aktivitet. For eksempel så, det jo ikke for, når vi setter 1 milliard mer til forsvarsinvesteringer, så det fordi at det forsvarsinvestering som vi ser ligger fram i planen, som vi har bestemt oss for at Norge skal investere i. Hva kan vi framskynde for å sørge for at det aktivitet, verdiskapning, arbeidsplasser på verfta nå? Det, og forsvarsindustrien. Og det ser dere nedover hele her, at det en rekke ulike tiltak for å holde jula i gang, og ikke at bygg- og anleggssektoren stopper opp, ikke at maritim næring stopper opp, ikke at norsk reiseliv blir enda hardere rammet enn de allerede Og så det selvfølgelig i, utenom den koronapakka, som en måte den hovedsatsingen, her måtte vi ha en langsiktig plan, ikke bare som klatting, måtte ha en langsiktig plan på hvordan vi skal møte det, så det jo tung satsing på politi, og du skal ha et politi til stede i hele Norge. Tungt satsing når det gjelder ambulanse, helse, sånn at vi skal ha en helseberedskap, uansett om på en liten plass eller en stor plass. Det på beredskap når det gjelder forsvar. Vi mener at man må styrke heimevern og ha et velfungerende forsvar i alle landet. Og det en skatte- og avgiftsprofil som gjør at alle som tjener mindre enn 750 000 får et lavere skatte- og avgiftstrykk. Pendlere, de som bor på brakkerigg, vanlige arbeidsfolk skal få lettelser, og avgifter som hjelper norsk næringsliv, og som gjør at utgiftene til deg og meg og alle andre som bor i Norge blir lavere. Jeg kunne fortsatt, men vi tre, og det også noen som har lyst til å stille noen spørsmål etter hvert, og da tror jeg gir ordet videre til Sigbjørn Gjelsvik, som sitter sammen med meg i Finanskomiteen. Ja, takk for det, Trygve. Og det jo et... Det alvor nå for veldig mange, både folk og bedrifter i Norge. Og det som en ser jo at for mange så situasjonen i ferd med å forverre seg. Altså en går inn i en større krise enn det det har vært, og derfor så det behov for å sette inn og ytterligere målrettet tiltak. Det som ansvarlig økonomisk politikk i gode tider, det jo å forsøke å holde igjen. Det har ikke dagens flertall gjort. De har jo auset ut med oljepengene, og det har gått bra. Men det som ansvarlig økonomisk politikk når det går dårlig i økonomien, det jo å stimulere til økt aktivitet, bidra til å holde folk i jobb, bidra til optimisme. Og derfor så det riktig og ansvarlig å legge en plan for økt aktivitet. Og det det som ligger i den pakka som også Trygve viste til, som summerer seg til sammen 32,4 milliarder kroner. Og det jo dels gjennom økt kompensasjon for bedrifter og arbeidsfolk for å komme gjennom den pandemien som nå står, men også for å legge til rette for aktivitet og omstillinger i viktige næringer for Norge. Trygve har jo allerede vært inne på en del stikkord knyttet til det. Noen av de som sliter, som også Trygve var innom, jo nettopp maritim næring. Helt konkret så jo
Så maritim næring utrolig viktig for Norge, og vi har jo store uløste oppgaver å kunne ta tak i. Og ved å forsere og legge til rette, altså eksempelvis gjennom en vrakpantordning knyttet til skip, for å bruke, eller kondemnering, hvis jeg vil bruke det ordet, det å legge til rette for at den får ombygging av offshore-fartøy, som både vil sikre arbeidsplasser langs kysten, som vil sikre mange verft, og som I tillegg vil bidra til at den kan redusere utslipp av klimagasser, veldig fornuftig for Norge, men da må man legge til rette med tiltak gjennom budsjettet. Noe av det mest alvorlige angrepet som, altså det ligger jo ikke noen nye offensive tiltak fra regjeringen I statsbudsjettet for maritim næring. Derimot så ligger jo det et kraftig angrep gjennom et forslag på kutt på nettolønnsordningen. Det foreslår jo vi å reversere I vårt budsjett. Vi går motsatt vei. Vi vil kutte taket I nettolønns, fjerne taket I nettolønnsordningen, og vi vil utvide til alle segmenter. Et viktig tiltak som blitt fremmet også fra en samlet maritim næring. Innenfor bygg og anlegg så det som Trygve inne på, det kommer særdeles urovekkende signal fra store og små aktører rundt forbi I Norge. Da det ikke minst viktig at vi sørger for at kommuner og fylker rundt I Norge kan bidra til å være en motor for økt aktivitet I den viktige næringen. Da må vi for det første sørge for en god økonomi for kommuner og fylker I bånd, for at det som mange kommuner og fylker per I dag gjør, det jo at de ser seg nødt til å måtte kutte I budsjettet, sånn at vi må sørge for å øke kommuneøkonomien. Vi foreslår 3 milliarder I økt ramme til kommuner, 1,6 til fylket. Og på toppen av det så vil vi altså legge på over 3 milliarder kroner, sånn at kommuner og fylket kan bidra til å forsere både vedlikeholdsprosjekt, enten det noen på hålet til fylkesveier, asfaltering, men også innenfor byggsektoren. Og vi vil målrette på mange områder, fortsette en tydelig profil som vi har hatt over år på å redusere statlig byråkrati og vri I retning av gode tjenester nær folk I hele Norge. Det innenfor politi, innenfor helsevesen, innenfor NAV, på område etter område, en helt bevisst prioritering ifra oss. Og så på arbeidslivsområdet, det har vært mye fokus på de som permittert, de som står I fare for å bli sagt opp, og der legger vi inn forlenget ordninger på de områdene. Men en gruppe til jo også viktig å være spesielt opptatt av, og det jo de som I en ordinær situasjon har vanskelig for å komme inn I arbeidslivet. For de som blir veien inn I arbeidslivet nå fremover enda vanskeligere, og derfor så har vi også målrettet tiltak, både gjennom en lønnstilskuddsordning, gjennom økt støtte på andre områder og varer tilrettelagt arbeid, for å hjelpe også folk som I den situasjonen ytterligere. Og vi foreslår å øke minstepensjonsnivået for enslige fra neste høst med 10 000 kroner, som også viktig tiltak for mange som har det vanskelig I Norge. Totalt sett på, bare si to ord avslutningsvis for I ordet vi på skatteavgiftsopplegget vårt. For at vi har jo en tydelig omfordelende profil innenfor skatt. Alle inntektsgrupper under 750 000 vil få redusert skatt med vårt opplegg. Store, tunge inntektsgrupper som ligger med en 5, 6, 700 000 inntekt vil få en 3-2 000 kroner redusert skatt. I tillegg så vil jo selvsagt folk nyte godt av at vi gjør det lettere blant annet for pendlere, øke opp pendlerfrag igjen. Og at vi reduserer avgiftsnivået I Norge netto med 9,1 milliarder kroner. Det vil bety mye for, altså eksempelvis for en typisk småbarnsfamilie med to voksne og tre barn, så vil det kunne utgjøre flere tusen kroner I året, I underkant enn 3000 kroner. Det som vi gjør på matmoms alene, så kommer det som kommer på pendlere og andre avgifter I tillegg. Da tror jeg avslutter der innledningsvis, og så gir jeg ordet til Marit. Takk for det.
Det her regjeringen har jo så langt lagt frem, så langt vi kan se, 8 forskjellige krisepakker. Og så har de lagt frem et budsjett, og så det varsler de nå i forbindelse med forhandlingsresultatet den 16. november, så varsler de en ny krisepakke rett over nyttår. Bildet av klattvise og uoversiktlige krisepakker begynner å bli nok så tydelig. Og det her landet trenger egentlig ikke noe flere krisepakker fra måned til måned. En trenger en kriseplan som kan vare over lengre tid. Vi virker som vi har en regjering som nøler seg videre fra måned til måned når det gjelder krisetiltak. Men det blir for kortsiktig og for uoversiktlig for en del av næringslivet. Derfor så sier vi fra om at permitteringsregelverket må forlenges fram til sommeren. Ikke bare fram til mars, sånn som statsministeren har tatt ordet for. Derfor så sier vi at du allerede nå må si fra at du forlenger kompensasjonsordningen, og at du kommer en kompensasjonsordning for luftfarten. Altså, vi nødt til å gi næringsliv og dem som nå rammes av økonomisk av koronapandemien en mer forutsigbare og langsiktige rammer enn det regjeringen har lagt opp til. Og når det gjelder forutsigbarhet så vil jeg også si at jeg mener også at man må gå nøyere gjennom regelverket knyttet til de ulike ordningene. Altså det er laget på enkelte områder, særlig kanskje på kultur og frivillighet, laget ordninger som er så vanskelig, uoversiktlig og kompleks, at dem som skal benytte seg av ordningene ikke forstår dem. Altså, AS får støtte, men ikke andelslag. Er du en musikkfestival som rent kommersiell, så kan du få støtte, men er du registrert i frivillighetsregistret i Brønnøysund, så får du ikke støtte. Altså det er så mange også uoversiktlige regler knyttet til de enkelte ordningene som gjør det vanskelig og usikkert for aktørene. Og et viktig mål med budsjettforslaget vårt, det er å virke å skape mer langsiktighet knyttet til ordningene og også mer forutsigbarhet. Ja. Da tenker jeg at vi kan ta noen spørsmål i plenum, hvis det noen som har det. Så skriver jeg, begynner med Aftenposten. Dere har veldig mange forslag til kutt i byråkrati, og så har du samtidig kuttet konsulentbruk. Og vi kutter blant annet i utredningsarbeid i departementene. Hvilke typer utredningsarbeid skal man nå kutte med når man ikke skal ha noe færre tillit til departementene? Og kjøpe inn mindre konsulentbruk. Så var det ene. Hvorfor er det ikke så mye Jeg kan bare si en ting om det med kutt på byråkrati, fordi at dere har jo hver enkelt fraksjon gått gjennom på sitt område, og det litt ulike begrunnelser på de ulike områdene. Når det gjelder mitt eget område på utdanning, så det jo sånn at denne regjeringen har jo doblet antallet direktorat i utdanning de siste årene, og opprettet 2 nye direktorat i 2018. Og det en sterk bekymring ut blant dem som i universitets- og høyskolesektoren, over direktoratene sin detaljerte styring, overlappende styring og en slags konkurranse mellom direktoratene om hvem som har ansvaret for de ulike delene. Det tyder på at, og det et sterkt ønske fra institusjonene om å ta over flere av oppgavene selv. De mener de i stand til å gjøre det, og det tror jeg norske universiteter og høyskoler i stor grad i stand til. Det bakgrunnen for ønsket om ganske betydelig kutt på utdanningssiden som jeg har ansvaret for. Og så det litt ulike begrunnelser da, på de ulike områdene. Og der også litt ulike beløp og ulike innretning på det. Jeg kan jo supplere. Hvis du ser den rødgrønne perioden, så var det jo i Landbruksdepartementet, tror jeg, det eneste departementet der vi kutta både i departement og direktorat. For da hadde vi makt til å gjøre det, og vi gjorde det. Så at, så bare for å ha sagt det. Så det Så det måtte insinuere noe annet, men vi reelt sett kutta når vi hadde makt, og vi mente at det var riktig. Og jeg mener at det vi har jo fått hvert eneste år, nå har vi jo utfordret regjeringen blant annet på konsulentbruk. Nå har jeg ikke det tallet med meg, men hvis jeg ikke husker feil, så var det jo
overkant av en halv milliard bare på kjøp av PR- og konsulenttjenester til kommunikasjon. Hvis ikke, jeg må ta det forbeholdet at jeg husker riktig altså, på det svaret. Og målet mitt på det jo at det skal stå tilnærmet null etter at Senterpartiet har vært i, hvis vi får regjeringsmakt i løpet av fire år. For at vi har ment å bruke alt for mye penger, for eksempel på den type synk og andre typer byråer, at staten driver leier inn sånn. Det må vi få slutt på, og vi må få en mye mer nøktern holdning også til bruk av offentlige penger. Og hvis du ser kom-avdelingene i ulike departementer og ulike direktorater, så har det est helt ellevilt ut. Det jo flere folk enn middels direktorat på kom enn det i den pressekonferansen her. Så det det kommer ikke til å bli populært, men vi må tørre å gjøre noen prioriteringer. Og blant annet der kommer vi til å nedbanne kraftfullt. Så det blir litt mindre alternative jobber for journalister. Da. Så det kan jeg kanskje dere bli kritiske til, men det vil gjøre arbeidsforlagene litt bedre så lenge dere journalister. For at jeg mener at den der utviklingen der veldig negativt, og at ting blir mer og mer topptungt. Så det blir ikke en enkel jobb, men det vår klare mål og politisk prioritering. NRK, Magnus. Ja, vi kan takke tilbake til etterpå, for at det Du må ikke ta bedre spørsmål ble etterpå. Bare litt om de store tallene for det riktig å si at det gir meg staten som utgifter å øke med 6,4 milliarder så det da 3,4 milliarder mer i Ja, jeg skriver det. Det spørsmålet her handler om hvor mye oljepengebruk det som ligger i vårt alternative budsjett, som jeg fikk fra Magnus Takvam, som jobber i NRK. Og det som ligger av oljepengebruk i vårt budsjett, etter budsjettforliket til, eller første enigheten mellom regjeringen og FRP, det 24 milliarder kroner mer, det som ligger i vårt opplegg. Og det akkurat tilsvarende det som vi i den pengepolitiske rapporten til Norges Bank kom i september, for de anslo dem med den rentebana og den valutakursen de så for seg, så anslo de en oljepengebruk på 3,5% i 2021. Og det det vi ligger på. Vi ligger på samme anslaget som det Norges Bank kom i september på 3,5%. Så vi mener det veldig ansvarlig i samsvar med Norges Bank sine prognoser, for å holde en lav kronekurs, holde lav rente, ikke få negativ utslag i økonomien på det. Og så mener jeg at det mye klokere det vi gjør nå, at vi prøver å komme de tiltakene nå, for det regjeringen allerede varslet at deres budsjett ikke det man kan stole på, for de har startet å komme en ny pakke i månedsskiftet i januar-februar. Altså, så der har de allerede varslet at det skal komme noen nye milliarder der, men vi mener at det regjeringen bør gjøre nå, at de bør komme midler i denne finansinstillingen, så det mulig for privatpersoner, for næringsliv og andre å planlegge. Jeg hadde en sak i dag i Verdens Gang om muligheter lengre permittering, og der sier jo Henrik Asheim første gang nei, at den skal ikke gjøre, men den skal kanskje komme tilbake til etter jul. Og det gjør ting mye vanskeligere for de som permittert, at da kanskje kommer da en endring på det i januar, i stedet for at vi gjør de prioriteringene. Og så den oljepengebruken som ligger da i vårt budsjett nå, cirka 40 milliarder lavere enn det som årets oljepengebruk, som var da i år etter overkant av cirka 400 milliarder kroner, anslag at det blir i år. Men så det liksom tallet, og vi tror det dyrt og uklokt å gjøre det sånn som regjeringen gjør, at man kommer nye pakker. Vi ønsker å legge alt fram i én innstilling, oversiktlig, trygt, forutsigbart, og nivået på samsvar med det som var prognosen til Norges Bank i september. Har det så stor
Ja, nå var spørsmålet om hvorfor vi reduserer matmomsen så mye, som vi fikk spørsmål om nå. Jeg må bare gjenta det på grunn av at det mange som ikke får vært til stede på grunn av smittevernregler. Nei, det flere begrunnelser for det. Og det jo punkt nummer en, selvfølgelig at vi mener at avgifter grunnleggende usosialt. Så det jo vært en lang kamp i norsk politisk historie. Hvis du har vært opptatt av fordelingspolitikk, så økt avgiftsnivå rammer hardest de som har minst. Og der har jo regjeringen fra 2013 til nå da, økt avgiftene med mellom 6-7 milliarder kroner. Så de har jo valgt å øke avgiftene for vanlige folk, og vi har vært imot den måten. Så det det ene begrunnelsen. Vi mener at avgifter bør ned generelt, for det rammer hardest de som har minst. Og så den andre begrunnelsen at det kommer til å hjelpe norsk næringsliv. Og derfor så har vi vært veldig kritisk når regjeringen for eksempel økte sjokoladeavgiften, avgiften på ikke-alkoholholdige drikkevarer med 80% over natta, for det rammer jo norsk næringsmiddelindustri helt direkte. Så det jo den blandingen av at det rammer selvfølgelig forbrukere, men så har vi jo selvfølgelig veldig opptatt av, altså den største fastlandsindustrien i Norge uten olje og gass og verft, det jo næringsmiddel. Og den største sysselsetteren, private sysselsetteren i Norge, handelsnæringen. Så det å ha en aktiv politikk for å styrke norsk næringsmiddelindustri, styrke norsk handelsnæring, det gir veldig mye arbeidsplasser. Så det en blanding av de to tingene. Det fordelingspolitikk og næringspolitikk. Nei, vi har ikke fått noen beregning på hvor mye det gir, men vi vet på at det den største sysselsetteren vi har. Og grunnen for at jeg satt også april jo at det et kostbart tiltak. Og så regner vi med, og håper jo selvfølgelig, at løpet av sommeren, løpet av høsten, så det også mulighet til å reise mer over grensene. Og at man da også reduserer avgiftsnivået i Norge, som hjelper norsk handelsnæring, men også norske pensjonister eller småbarnsfamilier, alle som handler. Det var Nasjon som spurte om bevilgningene til gjenoppretting av lensmanns- og politistasjoner. Og det du henviser til når det gjelder at vi ville opprette 20, det var jo sagt i forbindelse med framleggelsen av programutkastet. Fordi at i programmet så har vi en klar plan for hvordan vi ønsker å gjenopprette politistasjoner fra 2022 og i løpet av hele den fireårsperioden. Og vi ønsker jo at de kommunene som vil ha gjenopprettet politi- og lensmannskontor skal få muligheten til det. Det må skje over flere år, og det må starte for alvor i 2022. Og da har vi sagt at det naturlig å tenke seg at du gjenoppretter for eksempel 20 lensmannskontor i 2022. Og så har du på en måte i det her budsjettet startet det arbeidet. Men det jo et arbeid som kommer til å skje over en lengre periode, også fordi at det må skje i dialog både med kommunene som ønsker å få gjenopprettet lensmannskontor, og også med politietaten selv. Det var 70 kommuner i Norge som klaget på nedlegging av lensmannskontor, og det jo et utgangspunkt for en dialog da med de kommunene. Tunge satsinger de 45. Ja. Og så det jo sånn at den tunge satsingen på politiet, det jo ikke 30 millioner til lensmannskontor, men det jo den halve milliarden, det jo de 540 millionene som vi styrker hele politiet og lensmannsetaten med. Men det vi også, altså, årets forslag til bevilgning jo rekordhøy. En har foreslått i regjeringen nesten 6 milliarder kroner. Og det altså, hvis du ser på regnskapstallet for 2019, som ligger da i statsbudsjettet, så ligger det på ca. 1,5 milliard. Sånn at en har jo da foreslått en bevilgning i regjeringens side neste år, som fire ganger så høy som det som en har klart å bruke i fjor. Sånn at vårt forslag ligger jo også da, over det som en brukte i fjor, men klart under den kraftige økningen som regjeringen legger opp til, og som er veldig uklokt. Det jo klart at det noen midler som blir brukt fornuftig også innenfor EØS-midlene, men når du foretar en så kraftig økning fra et år til et annet, så jo faren veldig stor for at du får stadig
nye sånne ukloke prosjekter, enten det feiring av Gjøkens dag eller fuglekasseprosjekt, eller hva det nå måtte være. Fortland. Ja. Ja, det riktig. Ja, da skal jeg svare på spørsmål fra vårt land. Først om kvoteflyktninger, og så om avgifter. Når det gjelder kvoteflyktninger, så det jo akkurat det samme som I fjor, som politikken. Dette vi satte av også I fjor midler til 3000 kvoteflyktninger. Og også I fjor så sa vi at, sånn som det står her, at en tredjedel av midlene kan da, hvis da FNs høykommissær ønsker å bruke dem på en bedre måte, han mener kan få hjelp, eller vedkommende mener kan hjelpe flere med å bruke det, for eksempel I FNs sine egne leire, så må det, det et rom for det. Og det var det vi også sa I fjor, bare at da sa vi 2000 og pluss 1000, så det, ble, så det egentlig bare at vi har skrevet det annerledes, men politikken lik, at vi setter av midler til 3000, men så sier vi at hvis da, I dialog med FNs høykommissær, at den mener at noen av de ressursene kan hjelpe enda flere, så jo målet med de midlene å hjelpe flest mulig, og hvis da FNs høykommissær mener vi kan hjelpe flere med å bruke de midlene I FNs sine egne leire, så det den signalet vi gir dette budsjettet, at det jo hjelpe folk som poenget. Så det på den. Når det gjelder alkoholavgift, så har vi ikke redusert alkoholavgiften I vårt forslag, det riktig. Nei, det akkurat det samme, altså, men det var, hvis du ser på bevilgningen, så var det helt likt I fjor. Vi satte av til 3000 også I fjor, og så sa vi også I fjor, og har ment over tid, at det klokt at når man setter av de ressursene, så poenget å hjelpe folk, flest mulig folk. Og da hvis da FNs høykommissær, som ansvarlig for kvoteflyktningordningen, mener at man kan hjelpe flere folk med å bruke noen av de midlene I FN sine egne leire, så må jo folk gå foran det tallet. Og så har vi jo I tillegg til det tallet, så har jo vi omprioritert innenfor selve bistandsbudsjettet, så har vi gjort en omprioritering til at det skal gå mer midler til leire I nærområdene eller andre FN-leire, som gjør at det blir verdige forhold for flyktninger som må oppholde seg I en flyktningeleir. Så derfor så har vi også en høyere prioritering på det, men det har vi da en omprioritering innenfor bistandsbudsjettet som vi har gjort. Det du? Nei. Jeg lurer på, dere ligger tungt alvorlig om budsjettet her med hvor mange av de store tiltakene vi grunnet I koronakrisen på avgiftsskattelettelser, for eksempel. Samtidig så har jo en ganske heftig økning av formuesskatten på lag 3 milliarder, som jeg lurer på om det kan si litt om begrunnelsen for det, gitt at dere risikerer at det vil være recycling og ta penger ut av bedriften for å betale formuesskatten selv I en presseøkonomisk situasjon. Ja, jeg kan godt si litt rundt det, for at her handler det om hvordan du kan innrette en samlet skatteavgiftspolitikken for å bidra til økt aktivitet I Norge. Og med vårt budsjett så jo skatteavgiftsnivået cirka 2,75 milliarder kroner under det som regjeringen har foreslått. Ikke minst gjennom noen kraftige avgiftslettelser som vi bedre grunnlag for å drive virksomhet I Norge. Og hvis vi skal sørge for både å ta vare på bedrifter I Norge, men også nye investeringer, så må jo folk oppleve at de faktisk får avkastning for den kapitalen som en setter inn, at det lønnsomt å drive business I Norge. Og da det å få ned avgifter en veldig viktig del av det, både avgifter som konkret rammer næringslivet, men også å sørge for at den reduserer avgifter for vanlige folk, for det motsatte jo med på å drive og lønninger I Norge opp. Når det gjelder formuesskatten, så det riktig det at vi da går tilbake igjen på en verdsetting som var den som en gikk inn I 2020 med. Vi går imot de endringene som regjeringen og FRP har gjort inneværende år, sånn at den I stedet for vrir beskatninga I en annen retning. Vi har jo mye mer tro på at det viktig for næringsliv og for aktivitet, redusere avgifter, bedre avskrivningsordninger, og så har vi også en
lavere formuesbeskatning av driftsmiddel. Altså veldig mye av debatten rundt formuesskatten handler om de aktive eierne med egen bedrift. Og det blir dratt frem varelager og så videre. Altså i vårt opplegg så er det altså de som har store formuesverdier knyttet til driftsmiddel i sine private bedrifter, altså ikke AS, men i andre bedrifter, de vil få lavere formuesskatt med vårt opplegg enn med regjeringen sitt opplegg. Noen på startavskrivninger som veldig... Ja, startavskrivninger jo et konkret eksempel på noe som vil bidra til at du da skriver ned verdien på og innenfor aksjeselskap raskere, og som også vil bidra til nye investeringer, som også vil bidra til både at du får nye investeringer som reduserer utslipp, men også som gjør det enklere for virksomheter rundt forbi i Norge å investere. Og, men bare for å ta et... Ja. Altså, vi har gjort en sånn tilnærming. For det første så jo dette her et moderat formuesskattforslag som ligger her. Det ligger også lettelser i deler av formuesskatten her, blant annet på driftsmidler. Og så har vi gjort en helt klar prioritering at vi tror at å ha startavskriving, og vår vurdering at det startavskriving i saldogruppe D, som heter da. Og vi også har startavskriving, bedre avskrivningssatser for verft, altså skip, rigger, altså maritim sektor, gjør at det et mye mer målrettet skattegrep for å få aktivitet, for da lønner det seg å investere. Altså med økte startavskrivinger, det vil si at en avskriving jo at du får 10% høyere avskriving da, hvis du investerer 1 million da, neste år, så får du 100 000 lavere skatt direkte med vårt forslag. Så det vil være at, og det vet jo de som da skal investere, at det en tidsavgrenset mulighet, som vi da kjører inn nå i 2021, fordi at da, hvis du da investerer 2021, så får du da per million investerer, får du 100 000 mindre skatt. Så det veldig konkret, veldig målrettet, som direkte aktivitetsfremmende. Så det begrunnelsen for det. Så det et siste spørsmål som avgifter, hvor dere jo gjør så videre. Hvor er en av de avgiftene, når kundemarkisen er over? Så vårt mål jo å få avgiftene ned. Vi ser litt an og hvordan situasjonen utvikler seg, for at en god del av det som vi har knyttet til koronapakka er jo for hardt rammet næringer. Og noen av hardt rammet næringene, både reiseliv og luftfart, vil jo sannsynligvis være preget av korona gjennom mange år. Eksempelvis luftfarten jo anslag på, for eksempel for Gardermoen, at den ikke vil være opp igjen på 2019-nivå før om kanskje 2024-2025. Sånn at for noen av hardt rammet næringene, så er det nettopp viktig også å tenke langsiktighet rundt det. Sånn at det handler jo ikke bare om ett år det, men noe vil jo forhåpentligvis også være rom for en litt mer normalisering av situasjonen allerede neste år. Altså for eksempel for reiselivsmoms, som har vært en stor sak som vi har kjørt over tid, så har jo regjeringen sitt i normalleie, så har regjeringen ønsket 12%, og vi har ønsket 10%. Altså bare for å ta et eksempel da. Nå har vi... Det var jo Senterpartiet som klarte å få til at det kom ned til 6 i forhandlingen i vår, og så har det liksom gjennom politisk pressen og høst blitt videreført, men vårt liksom primærstandpunkt at det skal være 10% da, for å ta et konkret eksempel. Ja. Jeg tenker med ordene av det, så tar vi en god del spørsmål. Tusen takk, og så får du organisere et sånt koronavendig da. Ja. Og takk for deg som har følt med. Da skruer jeg deg.